Det er jo fantastisk at vi på en ukes varsel kan ønske velkommen så utrolig mange i salen. Det er fantastisk. Men aller mest så må vi ønske velkommen. Nå er det altså politikere fra en rekke partier som er her. Siri Engeseth sitter her fra Venstre. Harald Sæverheim er kommet nå. SV. Stein Stubu. Rødt. Ole Kristian Unne, som også er vår varaordfører, sitter her. Og så har vi Torbjørn Espelien, Fremskrittspartiet, der borte. Og så har vi veteranen fra Arbeiderpartiet, Per Arne Nyberg her. I tillegg så har vi også både Schnitler og Ulriksen her. Er det ikke riktig? Er det bare Schnitler? Ja, og så Jensen. Og Jensen, ja. Ja, men dette her er moro. Dette er veldig bra. Ja, det er kjempebra. Det er veldig, veldig hyggelig. Og så har vi gamlefar fra Stabæk her. Ingebrigt. Vi har en sommerhatt. Det er sommer dette her. Og jeg har en bok her som heter Dinner with Churchill. Det er den siste boka som er kommet om Churchills politiske fantasi. Det Churchill gjorde, og nå fikk vi lyd også. Det Churchill gjorde, det var å invitere til middag. Og så mente han at det var nesten ikke det problem som kunne løses hvis man hadde en god middag. Han kunne ikke lage middag selv. Han sa at han hadde sett en gang hvordan noen kokte et egg. Og han kunne nok få gjort det, men altså, han laget middag, han laget en setting som var god. Og vi føler at Stabæk Kino er en god setting. Og vi føler at det er behov for en stor samtale om Stabæk sin store drøm om en arena. Hva var det som skjedde? Og hva nå? Det var en idé som oppstod i Stabæk fotballsarena, altså Stabæk fotball, men som ble tatt veldig godt hånd om av en mann som vi savner her i dag, Odd Reinsfeldt. Vi var og besøkte han i går. Han er så... Han har dårlige lunger, altså. Han er veldig, veldig dårlig sånn. Så at han kan ikke komme her i dag. Men jeg foreslår at vi holder dette møtet i hans ånd. Er dere enige? Altså, vi prøver å være diplomatiske. Og det vi ønsker, det er jo å forfølge den drømmen som det hele er tuftet på. Noen ganger så er det viktig å jobbe med historie, altså Churchill selv, hans forberedelse til 2. verdenskrig, det var jo å skrive om hans egen tippoldefar, Lord Marlborough, og hans slag i 1700-tallet. Og for å gjøre ideene klare for oss, for å huske hva som var grunnlaget for hele arenaen, så har vi bedt idémakeren og gjennomføreren, Ingebrigt Sted Jensen, til å komme og fortelle historien. Jeg får hekte meg på dette med Churchill, da. Ja, Christian, siden du nevnte han, han er et stort idol. Han er et fantastisk eksempel på hva et menneskes evne til å fortelle historier kan skape. Jeg tror ikke verden hadde sett sånn ut som den gjør i dag, hvis ikke han hadde hatt de talegavene. Han hadde mange andre gaver også, men de talegavene han hadde. Og en ting som han sa, som jeg synes er et bra motto for Stabæk akkurat nå, det var «When you're going to hell, keep going!» Det er bra, vet du. Ellers er det fantastisk. Ellers er det jo også en merkverdighet som da har gjentatt seg i dag, at når man innkaller til et eller annet i et eller annet lokale, så blir det alltid akkurat fullt. Vi hadde minnestund for Tor Marius Gromstad i forrige uke i AR Kirke. Da kunne det jo ha kommet 20 og vært trist og glissent. Det kunne ha kommet 2000 og blitt rene kaos, men det var akkurat helt dønn fullt.
I dag kunne det jo også ha kommet 700 mennesker, og ikke vært plass, og det kunne kommet 7, og vært et uttrykk for at dette er ingen som interesserer seg for, men det akkurat helt dønn fullt. Det så rart. Bare hente meg litt vann. Men det veldig hyggelig da, at akkurat dønn fullt, sånn at musikeren kan skrive fullpakket Stabæk Kino diskuterte Telenor Arena og fremtiden. Noterer du, Morten? Ja, Morten Gisle Jonsen her. Jeg synes også det veldig hyggelig at både Gullik Jensen og Didrik Snittler er til stede. Opplever det som en tillitserklæring, at man er interessert i å være til stede. Gi sine meninger, det vil vi sikkert ønske å følge et sterkt behov for underveis, og det håper jeg dere vil dele med oss. Du har jo sagt helt riktig at dette er en dugnad i den løsningsorienterte ånd, så kan det jo hende at den løsningen som vi som har invitert til dette må akseptere at vi har en forutinntatt mening om dette. Jeg kan ikke holde en innledning nå som er helt balansert og se på den ene siden og den andre siden. Det klarer ikke jeg. Det må man akseptere i salen, at jeg vil sikkert vinkle dette på en måte som er veldig til Stabæks fordel og med et ønske om å finne en løsning som kan tjene fotballen som så nærbare. Men den kan korrigeres av politikere og meningsmotstandere i salen eller folk som har klokere synspunkter enn jeg har. Men jeg skal prøve å dra litt kort igjennom historien, og prøve å bringe den frem til et eller annet, en eller annen nå-situasjon, hvor det kanskje finnes flere mulige løsninger eller handlingsalternativer. Det er antageligvis ikke sånn at det finnes bare én løsning på dette. Det finnes helt åpenbart flere, og så vil noen av oss ønske en, og andre ønske en annen, at det andre kanskje ønsker dette. Skal ikke gjennomgå hele Stabæks historie, eller moderne historie, dette en lang tid. Men som dere vet, så de fleste av dere i hvert fall, så begynte den moderne Stabæk-eventyr i 1990. Da rykket vi opp fra 4. divisjon, vant 2-0 over Gjerdrum, en vidunderlig kamp på Nadderud, og ble enige om at vi skulle lage eventyr. Og det eventyret skulle bringe oss til cupfinalen i 1995, og gode greier, og det klarte vi jo ikke. Men vi rykket opp i tippeligaen i 1995, 5 år etter at vi hadde vært i 4. Og vi vant cupfinalen i 98, så vi var 3 år for sent ute, men det blei. Det eventyret genererte masse energi, masse kreativitet, masse vilde drømmer, store drømmer, noen helt sikkert alt for store. En av drømmene var basert på en analyse, for vi drev med det også. Det stod ikke bare å vifte av meg, liksom vi drev med analyse også. Den analysen handlet om hva skal til for at vi skal klare å etablere et langsiktig topplag i fotball i vår eller våre kommuner. Vi anser oss vel for å være en del av Asker og Bærum, minst like mye som vi anser oss for å være en del av Bærum. Og Bustikker har nettopp en undersøkelse som viser at Stabæk følges med akkurat like stor interesse av Asker-Børinger som av Bæringer. Og det er kjempefint. Hvis vi skulle få til et sånt topplag i disse kommunene, så kan jeg etterpå si noen ord om hvorfor er det noe vits i å ha det. For man kan jo si det er bare fotball, men det er faktisk mye mer enn det. Men da var i hvert fall vår analyse, når vi så på befolkningsgrunnlag, næringsliv, beliggenhet, ressurser, lederskap. Vi vurderte oss selv på en skala fra 1 til 6, hvor 6 var best på alt dette. Det eneste ledelsen vi har 6 på var ledelse for. Men det eneste vi ga 1 på, eller om vi ga 2, det var arena. Vi hadde ikke en arena som var i stand til å huse et topplag i fotball. Dels fordi den er liten, med få tilskuere og dermed begrenset inntektsgrunnlag fra publikum. Dels fordi den er som den er, og ikke er veldig velegnet for TV-sendinger, og derfor for lite TV-kamper som er veldig viktig økonomisk. Og det finnes ingen fasiliteter for sponsorer på Nadderud, absolutt ingen. Nå finnes det en brakke. Men det finnes ikke en loge, et møterom, ingenting. Så med den arenaen er det ikke mulig å skape et topplag i Asker og Bærum. Og så er jo spørsmålet, hvorfor skal vi ha et topplag i Asker og Bærum? Altså, er det ikke bare fotball, det er bare noen
gjerninger som er interessert i det. Men det er ingen tvil om at når kommunen bestemte seg for å hjelpe til å realisere den drømmen om den nye arenaen, opprinnelig kalt The Blue Dream Arena, med takover var tanken fra første øyeblikk, det skulle være blått kunstgress, det fikk vi ikke lov til av UEFA, men ellers så ble den ikke så langt unna det det var drømt om. Og når kommunen var en bidragende part til å få dette til, ikke minst med Odd Reinsvedt i en slags lederrolle, så var det fordi at han var nok ikke så veldig opptatt av om Stabæk kunne slå Viking 2-1, men han var opptatt av fellesskap, han var opptatt av identitet, han var opptatt av å skape lokalt entusiasme, liv, møteplasser og verdier. Og i fotballen, rundt fotballen i hvert fall, blir det skapt, etter vårt syn, veldig store verdier. Stabæk, som dere sikkert kanskje vet, de samarbeider med 17 lokale klubber om klubb og leder og trenerutvikling. Vi holder ikke bare på for oss selv, vi samarbeider fra Heggedal til Heming med lokale klubber for å heve kompetanse og kvalitet på det de driver med. Vi har 10 skoler på besøk på Nadderud hvert år, og vi besøker 10 til med spillerne våre, snakker om trening, snakker om livsstil, snakker om å sette seg mål, snakker om å være et lag, snakker om å vinne og tape, som helt definitivt har en verdi. Vi samarbeider med barneavdelingen på Radiumhospitalet, og med barne... Hvilken etat er det vi samarbeider med i kommunen? Det er ikke barnevernet, men det er... Altså, for barn fra familier som enten ikke har ressurser eller råd til å gå på fotballkamp, så henter vi den fra Radiumhospitalet og andre steder til hver eneste hjemmekamp, gratis, kjører dem frem og tilbake, og lar dem få ta del i store opplevelser. Så det er verdiskaping. Da vi begynte, fantes det i Stabæks nærområde en grusbane på plassen for barn og unge. I dag er det takket være kommunen, og takket være at Stabæk har blitt gode, 2 oppvarmende gressbaner, 2 oppvarmende kunstgressbaner, og en ballbinge som gjør at det er mulig å drive aktivitet på et helt annet omfang og nivå enn det var før. Det er verdier skapt rundt fotballen. Fotballen i Stabæk har også skapt veldig store økonomiske verdier. Jeg regnet gjennom før jeg kom at det er 300 arbeidsplasser i Bærum som er direkte skapt av Stabæk fotball. Det er spillerne på A-laget vårt og en del damespillere, trenere, støtteapparat, fysioterapeuter, leger, yngre trenere. Det er en bitte liten, men dog administrasjon. Dynamo, som har 150 ansatte, er skapt ene og alene på grunnlag av Stabæk. Onkel Blå er skapt ene og alene på grunnlag av Stabæk. Stabæk-butikken, ene og alene på grunnlag av Stabæk. Det selskapet jeg jobber i, som heter Alle Gutta, ene og alene på grunnlag av Stabæk. Harne på Møy, nå 10 arbeidsplasser på Haslund, ene og alene på grunnlag av Stabæk. 300 arbeidsplasser. Prøvde jeg å regne på at det er i skatteinngangen, folkens. Da kommer jeg til at det er et eller annet sted mellom 30 og 40 millioner kroner i kommuneskatt per år. Hvis man ikke finregner på hvor mange bor i et annet sted, men det kan man ikke regne med. For det er ikke noe vits å ha Statoil der heller, sikkert. De inntektene har nå kommet i kommunekassa de siste 15 årene, og kommer til å komme i kommunekassa de neste 15 og 150, hvis vi skjøtter oss riktig. Det er store verdier ute og går her, fra flere enn de som eier arenaen. Det er viktig å understreke. Det skapes verdier både i målt i kroner og øre, og målt i veldig mye annet på grunn av det som har skjedd. Blue Dream Arena var et langt og smertefullt prosjekt å føde. Det tok lang tid å finne ut om vi kunne få det til, hvor det om de gikk an å få til på Fornebu, hvor den tomta ble flyttet mange ganger, Lars, hit og dit før vi fant den endelige tomteplasseringen. Og så var det jo et spørsmål om hvordan det skulle tilrettelegges finansielt. Og der er det jo, var jo Kjell Ulriksen en bærende og drivende kraft, helt utvilsomt, og han skal ha all mulig ære for det. Men kommunen bidro også, og kommunen bidrar vel alltid, går jeg ut fra, på vegne av fellesskapet, og ikke på vegne av de som sitter i kommunestyret. Og kommunestyret mente da at fellesskapet er tjent med at vi får bygd en sånn arena. For det vil bli et samlingspunkt hvor vi skaper ytterligere energi til all den verdiskapingen som foregår i og rundt Stabæk. Og det kan bli til glede for mange flere, selvfølgelig, enn Stabæk. Så kommunen, i et arrangement med Kornebu Boligspar, var det vel den gang,
sørget for at arenaselskapet vårt fikk tomta gratis. Mot at de som eide tomta fikk lov å bygge litt mer enn noen andre steder, i hvert fall sett velvillig på en reguleringsløsning. Og det gjorde man jo selvfølgelig fordi man var opptatt av at her skal det bygges en arena for idrett og andre ting på Fornebu. I tillegg, og hva den var verdt, det tror jeg de lærde strides om. Nå kan det jo hende at den ikke er veldig mye verdt, fordi man driver en arena, eller har i hvert fall drevet en arena med tap. Men at en stor tomt på Fornebu har en betydelig verdi, er jo ingen tvil om. Noen mener 100 millioner, noen mener 200, noen mener kanskje 50. Jeg vet ikke hva som er riktig. I tillegg ble det gitt et kontanttilskudd med den samme ordningen på 50 millioner kroner for å hjelpe til med at denne arenaen skulle realiseres. Og det er, vil jeg tro, bred enighet om hvorfor man gjorde det. Det gjorde man for å bygge en storstue, primært for fotball, men også for andre ting. Og hovedsakelig kultur. Det står vel et eller annet sted skrevet som en flerbruksarena for idrett og kultur med tak og kunstgress. Det var det som skulle bygges der. Og det var det som ble bygd også. Så har det jo vist seg veldig krevende å få den arenaen basert på det, hvor dyr den ble. Den ble sikkert mye dyrere enn den burde ha blitt, som det er lett å se i ettertid, men som jeg tror ingen av oss så da hadde man jo ikke bygd den. Hvis man skjønte at nå bygger vi den alt for dyrt, da hadde man bygd den billigere. Den ble bygd for dyrt, og man overvurderte inntektspotensialet. Hvor mye kommer vi til å tjene på konserter, hvor mye kommer vi til å tjene på fotball, hvor mye kommer vi til å tjene på andre ting, og hvor dyrt det er å rigge om fra fotball til konsert og tilbake igjen, ble undervurdert. Så det viste seg i hvert fall at det å drifte den arenaen lønnsomt, så dyr som den ble, det var, og er antageligvis, omtrent umulig. Og det førte jo da i sin tur til at arenaeier på et tidspunkt sa at, for da var det fotballen og arenaen sammen, med samme eierskap og stort sett samme styring, sa at nå vil ikke jeg holde på med fotball lenger, det må noen andre gjøre. Jeg vil eie arenaen, og så vil jeg drive med det som ikke er fotball, som er da kurs og konferanser, konserter, konferanser, messe. Så fotballen ble da, måtte da eies av noen andre, og folk gikk inn med penger i aksjekapital for å drive fotballen videre. Da ble vi en ren leietaker. Vi ble enige om en husleie på 9 millioner kroner i året, som Stabæk fotball har betalt hver eneste krone inntil eventyret tok slutt i november i år. Og vi fikk beskjed om at vi måtte flytte. Vi flyttet ikke frivillig. Vi fikk beskjed om at vi måtte flytte. Vi var fullt ut både villige og i stand til å fortsette å betale 9 millioner i året i leie. Vi måtte flytte. Flyttet til Nadderud, pakket sammen sakene våre, og kunstgresset ble fjernet, som dere alle vet. Hans Christian Lingsom sa i et intervju i Bustika rundt slutten av 2004, begynnelsen av 2005, på spørsmål, er det ikke tankekors at kommunen nå kan legge så veldig mye til rette for at arenaeieren kan gå med store overskudd og tjene masse penger på dette? Det var spørsmålet. Og han svarte da at om arenaeieren tjener penger på dette, eller taper penger på dette, det er kommunen helt uvedkommende. Kommunen har tilrettelagt for at den skal bli bygd, men om det blir et overskuddsforetak, det er ikke vår. Det kan ikke være kommunens ansvar. Dette er jo en vanlig kommersiell virksomhet som noen tjener penger og noen taper penger. Nå er vi jo kommet til et punkt hvor det er snakk om hva skal vi gjøre videre. Bare helt kort, altså konsekvensene av dette for Stabæk, som jo da er det som jeg er mest opptatt av, de ser vi jo nå allerede smertefullt. Inntektene våre ble kuttet med 2/3 fra i fjor til i år. Vi måtte fristille alle fotballspillerne våre. Noen var velvillig nok til å bli med videre til betydelig reduserte lønninger. Det er derfor det bare er 40 millioner år i skatteinngang. Hadde det vært for 2 år siden, det hadde vært 60. Vi har måttet si om stort sett alle ansatte i administrasjonen. Det er noen ytterst få igjen. Vi spiller på en arena som er bare på disp.
altså NFF, aksepterer at de kan spille på en arena som helt uegnet for tippeliga etter de kravene som egentlig foreligger, men vi får lov å spille der på dispensasjon så lenge det måtte vare. Arenaen har jo nå vært drevet uten fotball i et drøyt halvår. Og her det rik anledning for både Ulrik Jensen og Didrik Nikler til å korrigere meg. Men så langt opplever jeg at i forhold til intensjonen om at det skulle være en arena for idrett og kultur, så har det vært lite av det i de 7 månedene vi har vært ute. Jeg prøvde å regne sammen at av idrettsarrangementer har det vært null, med mindre man regner verdens sterkeste mann med noe vektløfting eller noe som idrett. Og av kulturarrangementer har det vel egentlig også vært null. Men det har vært en del firmafester, det har vært en russefest, det har vært en sånn 90-talsfest, og så har det vært noen interiør- og tannleggemesser. Det veldig langt unna, og mulig at jeg nå var litt urettferdig, men ikke veldig, det veldig langt unna en flerbruksarena for idrett og kultur. Det betyr ikke at det ikke kan bli det, selvfølgelig. Og jeg tror man har de beste intensjoner om å gjøre det selv med Stabæk ute. Men i den grad man skal måle på den nære historikken, så det ikke mye som tyder på at det kommer til å bli det. Men det, som sagt, det lov å korrigere meg på. Så tenker man vel kanskje men Stabæk kan jo være på Nadderud, og kanskje kan kommunen ruste opp Nadderud, sånn at den blir godkjent og blir en arena hvor man kan fortsette med det vi har gjort, og skaper identitet, fellesskap, glede, inspirasjon for unge, ungdom, noe som binder folk sammen, og noe som altså da skaper alle de tilstøtende verdiene jeg var innom i sted. Men hvis jeg hadde sittet i kommunestyret, så hadde jeg tenkt at det en absurd løsning, at kommunen, Bærum kommune skal bruke 70 eller 80 eller 120 eller hva det måtte koste millioner kroner av fellesskapets penger for å bygge en arena som tidsmessig på Nadderud, når Norges og kanskje Skandinavias flotteste fotballarena bygd på Fornebu allerede, og med stor hjelp av fellesskapets ressurser. Det må i huet mitt da være mye mer logisk å lete etter en løsning som gjør at det kan bli sånn der nede, som var hele intensjonen, en flerbruksarena for idrett og kultur. Og så kan det hende, sannsynligvis er det sånn, at det ikke mulig å regne hjem for arenaeieren med de kostnadene som ligger og som skal forrentes da. Investerte penger skal forrentes. Kjøper du et byggende arena for 200 millioner, så skal du ha 10 millioner i hvert fall på bånd, ellers kunne du satt penger i banken. Det skal forrentes. Det antageligvis ikke mulig. Det. Og så det spørsmålet, det Bærum kommunes ansvar? Skal Bærum kommune ordne opp i det, sånn at det går an å tjene penger der nede, på å drive med noe annet enn man skulle? Eller det de som har bygd og eier arenaens ansvar, sånn som det for min bedrift, og driver min bedrift med overskudd? Og hvis ikke, så kan jeg ikke be kommunen om å ordne, så jeg kan være så til å få gå med overskudd. Det er jo et springende punkt nå, sånn som jeg har forstått det. Nå ikke jeg noen ekspert på alle turer frem og tilbake i dette. Men nå har jeg oppfattet det slik at det et ønske fra arenaens side å få regulert den arenaen på en annen måte. Sånn at det ikke står for eksempel at det skal være kunstgress der, for det til plunder og heft. Og hvorvidt det skal være flere for idrett og kultur, eller messer og fester og konferanser og idrett og kultur, det vet jeg ikke. Men sånn som jeg opplever situasjonen her i dag, så spørsmålet som det må ta stilling til da. Litt av oss, men aller mest av dere selvfølgelig, skal kommunen bidra til det ved å gjøre en endring i reguleringsbestemmelser og bruksbestemmelser, sånn at det går an å drifte noe helt annet enn man finansierte med overskudd. Eller skal man stå fast ved at det noen helt tydelige intensjoner, det noen helt tydelige grunner til at dette blir bygd, og hvis det problematisk for de som har valgt å bygge den, så det ikke kommunens problem, da må det løses på en annen måte. Og det kan godt hende at det finnes løsninger her, som vi og arenaer og kommuner kan sette oss sammen og finne ut av. Og det kan også tenkes at en konsekvens at da må arenaen selges med tap, og så må de som overtar den sørge for at det blir en arena som var ment at det skulle bli. Og det kan hende det finnes flere alternativer innimellom der. Men det opplever jeg på en måte hovedlinjene i den diskusjonen vi i nå. Og forespørselen om
en omregulering, mener jeg det er så viktig, og det tror jeg vi mener alle sammen, at den må kommunestyret ta stilling til. Den kan vel ikke et underutvalg være et underutvalg vedta på et møte, og så vi signerer. Det er veldig viktig at den saken, for den saken er av så stor betydning, mener jeg, for hele kommunen og fellesskapet, at her må i hvert fall kommunestyret være veldig presis på at den beslutningen skal tas av de folkevalgte, våre kårene. Folkets kårene er dere valgt av oss, fordi vi tror at dere kan forvalte fellesskapet på den beste måten det går an. Ja, jeg tror jeg gir meg omtrent der, jeg vet ikke om det var cirka 10, men det var ikke så langt under kanskje. Og så overlater jeg til en annen, er jeg ordstyrer eller nei? Det er du det. Jeg skal sette meg der, ja. Understreker igjen at det er selvfølgelig full, og ikke bare full, det er et ønske fra oss at de som mener at denne virkelighetsbeskrivelsen er fullstendig på bærtur, melder seg og korrigerer den selvfølgelig, og at vi får helt sikkert flere andre nyanser, kanskje større presisjonsnivå, det er i hvert fall mitt ønske. Og så blir det spennende å høre hva salen mener, hva politikerne mener, og hva alle mulige mennesker måtte mene. Men jeg setter meg der borte med politikerne, jeg er valgt inn fra et parti som ikke heter Rødt, men Blått. Sitter jeg sånn. Tusen takk for meg. See that?